Halla. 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 Nei, er det deg? Går det bra? Nei, er det deg? Hva var det for noe? Halla. Hei. Går fint også. Vil du ha et glass vin, eller? Ja, du kan sette deg i hvert fall. Kan sette deg. Er du ikke noe keen på vin også? Nei, jeg ikke helt. Selv om jeg har vært med på Perla, så er ikke jeg like skadet i hus som alle andre som har vært med der. Nei, men du har jo vært med der med god stund, jeg tenkte. Ja, det er flott det, altså. Supert. Så jeg drikker litt, ja. Ja, drikk du. Du er jo så giret, da. Jeg vet det. Hvordan føles det å sitte her nå, kontra andre som kanskje har lyst til å dra hjem, for alt jeg vet? Nei, jeg håper noen blir syke natt, ja. Sånn at jeg blir sendt tilbake igjen. Er du så keen på å komme inn igjen også? Hvorfor det? Nei, jeg har liksom ikke... Jeg har ikke tenkt å... Jeg er ikke ferdig enda, føler jeg. Jeg har fortsatt så mye mer energi, så mye masse mer energi, som jeg har bare lyst til å bruke på øya. Og det å lukte vondt og ha hår overalt sånn, det gjør meg ingenting. Så jeg er dritklar for å reise tilbake med. Du, har du mye hår på kroppen, eller? Jeg savner å se tissen min. Nei, jeg gjør det. Det er ikke tull engang. Er det så mye hår på den, eller? Ja, der vokser, altså. Ja, gjør du det? Hei, sånn. Ja, vi har et bursmann. Er du overrasket hvor fort det vokser, eller? Ja. Altså, på kroppen generelt. Men altså, jeg vet ikke hvorfor det har blitt sånn, men jeg tror bare det er noe sånn overlevelsesgreie med kroppen, at det bare... Håret kommer fort, da. Når du ikke spiser så mye og sånne ting. Så jeg vet ikke. Ja, men håret er der for å beskytte, vet du. Ja, da, men det er ikke så mye å beskytte for akkurat der nede. Jeg er mer sånn under armene og... Ja, kan jeg se under armene dine, eller? Nei, jeg tror du skal slippe det. Det er... Hvor langt er det cirka? Så langt? Det er vel blitt noe sånt, liksom. Det er ganske disgusting, da. Men det er veldig rart. Jeg hører blant annet Carl hadde nevnt han bare, nei, vi er et lag, og vi er Paradise Forever, og bla bla bla. Dere hadde jo stått ganske sterkt, da, hvis dere hele tiden hadde stemt det samme. Tror du ikke det? Jeg nå bare tipper. Jo, vi kunne sikkert stått sterkere, men... Det ble helt feil når Dennis forsvant, for da mistet vi veldig mye av den fordelen jeg og Kristin hadde da. Med tanke på pop og hva vi tenkte på? Nei, fordi vi hadde jo en sånn liten sånn kommal-info. Så meg og Kristin hadde jo full kontroll, selv om Stian og Carl ikke visste noe om det eller mer, så hadde vi full kontroll til enhver tid. For alle info fikk vi. Fra hvem det? Ja, fra hvem det? Det var Dennis, det. Var det Dennis som hadde fått av faren sin igjen? Nei, men Dennis fikk jo all info fra Carl, Stian og Amir. Så han kom jo med alt til oss igjen. Så meg og Kristin satt der jo og koset oss. Men når Dennis rekk, så skjønte vi at nå er det slutt på all inside information. Så vi kan velge å prøve på nytt. Så det gjorde vi jo, og liksom sette i gang med allianse. Det gikk rett vest, når Mari og Eivind valgte å heller gå på lag sammen med Carl og Stian. Så da ble det egentlig bare at vi, da tar vi det hele bare laid back, og så får vi bare se hvordan det går. Jeg må jo være ærlig med deg. Når dere har vært også konkurrert, så har jeg vært på øyne. Og da dere bodde på Simbang, da hadde jeg bygget den der gapeorken der, som jeg for så vidt var ganske imponert over, at jeg prøvde å rive litt inn, og den var ganske robust. Så entret jeg rundt hjørnet, så lå det noe sånn der blikkegreier. Og det første jeg så, så jeg en liten G-streng, så tenkte jeg, den er i Silje sin, for jeg så på størrelsen. Og så gikk jeg litt nærmere, og så leste jeg, I love rich boys. Det er det beste jeg har sett! Hva skjer med å ta med seg G-streng med den påskriften her på den øyen? Hvorfor ikke? Herregud, det er bare en G-streng. Ja, men liker du rich boys da? Jeg synes det var jævla morsomt, da. Altså, jeg har fått et spørsmål. Stian bare... Han måtte kommentere det, da. Fordi alt jeg hadde med på øya var dratt fra meg fra Enzo Maritz. Vi finner jo masse andre G-stringer som ikke visste I'm the rich boys på. Ja, det gjør det helt sikkert, men det er en grunn til at jeg valgte å ta med den også, liksom. Ja, hvorfor valgte du å ta med akkurat det, da? Det kunne like gjerne stått I love poor boys, altså... Jeg bare spør, jeg synes det var morsomt. Det er bare, for meg, jeg er liksom... Jeg har alltid vært sånn at for meg, undertøy er ikke noe som jeg bruker for å pynte meg. Jeg gidder ikke å bruke så mye penger på det engang. Ser bedre ut nakke igjen? Ja, men jeg mener at det er noe som skal såpass fort av, at det... Ikke innstillingen, altså. Nei, men sånn har jeg alltid vært. Jeg bruker ikke masse penger på fancy undertøy og sånt nå. Så tenkte jeg, ja, den kostet 29 kroner på en sånn billig greie. Ja. Da tar jeg med den, da. Ja, ja. Så det var bare det. Men om jeg liker rich boys? Nei, dessverre. Det blir sånn... Mange av de kan minne litt om Carl. Så liker ikke Carl typer, skjønner jeg. Nei, det gjør jeg ikke det helt tatt. Folk som smatter og ikke kan gå med sandaler, for han er redd for ikke for at jeg fitter det. Sånne folk, det funker ikke for meg, altså. Jeg er veldig imponert over deg. Altså, du har ben i nesen og er tøff og har pågangsmot, og jeg er kjempeimponert. Det skal du vite, altså. Ja. Du skal nesten dra det så langt og si at jeg er stolt. Bare nesten. Nei, da... Jeg kom halvveis, da. Ja, men det gjorde du. Jeg gjorde det. Halvveis er bedre enn dag nummer to. Det er det, absolutt.